Hallo, Nordvest Gaming, og ja, vi spiller Bed Wars, så Jump and Run. Ja. Jeg gidder ikke det, fordi jeg lager noe sinnssykt. Dette er tredje recording i dag, men det kommer ut samme dag, så vi spiller Bed Wars i hvert fall, og vi får se hvordan det går. Det er team på 10. Og, ja, som sikkert mange av dere vet, går Bed Wars ut på at det er to eller flere lag som skal ta bedden til hverandre, sånn knuse den. Og etter det, så skal de drepe hverandre, fordi når bedden er knust, så kan man ikke spawne. Hei på deg, Weichmaug! Tror jeg tar den og stikker. Okay. Så, ja, så skal man lage seg ting. Så skal man forsvare sin egen seng og sånt. Men sikkert mange av dere vet det. Tror jeg vet om noen som ikke vet det, men ja. Ok, nå skal vi bare farme bricks. Så håper jeg at han ikke... Nei, han er også den typen. Skjerp deg. Skjerp deg. Dust, ass. Sikkert han som gjorde før, også. Hva mordet var med det? Tok det hele dagen. Duste dagen på dag. Ja, gå og kjøpe ny og sånt. Jeg skal prøve å lage flere Bed Wars-videoer. Bare sånn, ja. Skal prøve å lage flere Bed Wars-videoer fremover, og fordi jeg synes Bed Wars er veldig gøy. Ja. Synes kanskje halvparten av dere også. Du, jeg hjelper deg. Bra. Han er på min side. Jeg er god klumpen. Jeg sa klumpen. Ok. Nå har vi... Vi har faktisk mer enn nok. Nå gir jeg det der, og så går jeg til midten. Ja, bra. Du har skaffet deg bue. Det er suverent. Tror det er en blå kar der? Nei. Oi, blå har åpnet bue. Farlig. Skikkelig farlig. What? Ser dere det, eller? Pillene stopper opp der, og... Det er skjevig. Next Christmas, I give you my heart. I hvert fall prøve å være superhelt. Han klarer nå. Så nå skal han dritten dø. Der! Åja, han er på mitt. Skulle være king of the... En ting kan jeg gjøre, og det er å lage bana. Nå kommer! Han dør jo! Oi, blir det... Jinx! Oi, jeg må spise. Jeg håper at ingen slår meg for derved. Kom til å dø når jeg hopper ned. Hvorfor? Se der da! Den lukker den ut.
Oh, Jesus Christ. Det er det morsomste og dummeste jeg har sett i mitt liv. Har du noe gull her til meg? Ja, det er sånn som er ny med igjen. Ikke en runde nå. Så nettopp kom så godt i gang. Vi har jo allerede råd til bue og ja. Snart oppe sverd. Nå er det, og nå trenger jeg bare tre til, så ja. Tror jeg går den veien. Men det taper jeg. Ja, da kommer jeg godt i gang. Oi. De er langt ned. Jeg forsikrer da om. Eller meg selv. Der tok jeg litt så mye damage. For når det er et stort fall, prøv å blokk under når du... Ja, blokk når du hopper. Fordi det kan hjelpe mye. Da det er sikkert at du ikke mister så mye liv da. Han er blå. Eller rød. Ja, rød. Og så er blå. Det har vært galt med meg. Ok. Da er det ikke nope. Ikke noe spesielt i hvert fall. Nå kjøper jeg de sykeste greiene. Skal prøve å få tak i litt. Og jeg sa de sykeste, så det blir... Men en ting skal ikke være så sykt, og det skal være pickaxen. Det er ikke råd. Men, chestplaten, sverdet og ikke buen. Chestplaten og sverdet og kanskje buen. Nei. Jo. Ok, chestplaten og sverdet. Ok. Den er min! Haha! Ok, da blir det pickaxe. Er det noe her? Nope. Ok, la meg... Den kan bruke å ta opp sånn. Så du skal gi meg en sånn. Bra. Og du skal gi meg en sånn. Og en sånn. Likt. Eller ikke lik. Kom på det for dere hvis dere er så late. Helt greit med. Jeg savner de gamle kyssene. Ja, ikke de aller gamle, men jeg savner de forrige kyssene. Jeg skal i hvert fall lage morsomme videoer for å... Eller jeg prøver å lage morsomme videoer. Det er helt sikkert. Men, ja. Kan du ikke tenke ordentlig? Den skal være sånn, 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 og sånn. Tenk. Nå er det. What? Ok, der er farlig. Jeg tror jeg bare går tilbake til basen. Hvordan kan dere ikke se her, lille? Herregud, vi må holde sammen. Sammen er vi sterke. Med bra chachos. Ok, nå skal jeg ikke se alt fra dem. Der er alvorlig. Nå skal jeg si alvorlig tal, så må vi ikke dø. Unnskyld.
vet ikke hva som skjer med vitsen min, som ikke lenger blir vitsen. Det er noe dårlig vitsen! Det kommer jeg fyr bak dere. Han vil jeg. Kan det ikke være noe på det andre laget? For en gang skyld. Du kan bære til å dø. Du heter så mye som Bovin 203. Snart så er han da. Samme med deg! Dere kommer aldri tilbake. Hvis du går, så kommer du aldri tilbake. Hvis ikke dere flykter. Ok, jeg har et sverd der. Ok, 2-4 stykker nok. Liker du det? Ja, jeg skal pynte med glowstone, så ja. Blocks. Er det glows? Ja. Hvor mye får vi nå? Er det glass? Ok, vet du om jeg pynte greier med dikker og greier? Han er på vårt lag. Alle som kommer hit skal dø. Oi, det var kanskje litt for dumt det der. Bare bli sikker. Mm.
Oi, oi, oi. Dette er farlige greier. Målet mitt er i hvert fall å få opp på bua. Det er mitt eneste håp. Opp på bua i buksa. Så ja, nå skal jeg være litt, bare litt grådig av gullet. Og bare litt grådig. Tyrk så at nå er en du. Bad guy. Bad guy. Ok, men. Ja. Sånn. Sånn. Ok. Da har vi råd til det. Og så mangler vi en gull til. Jeg ser på mesteverket mitt, ser ut som en fyse. Kripper, kripper. Kripper, kripper. Kom akkurat i gullet. Ok, den siste gullet er erstatning for at jeg tok en. Så ja. Sånn. Og så hadde jeg en da! Herlighet! Ja. Gull. Gull. Gull er god. Gull er veldig god. Den kan vi råbe her. Så bare holde litt. Jeg dette. Kripper, kripper. Ok, er det noe? Nei. Nei. Oi, shit, det er bare treen. Ja, Anneli finner den døde. Men hvor er jeg andre? Jeg er ikke i midten, det er sikkert. Men hvor kan jeg gjøre? I treet? What? Nå. Ikke quit the game. Det er bare quit. Hvis jeg er den eneste, så er jeg sånn dev. Ser du? Hvorfor kommer det ikke? Er det noe som har vært dem? At jeg håper på det? Oppe sverd, boom! Oppe chestplate, boom! Og mat. Og blocks. Og og at jeg har en YouTube-kanal, så jeg nå skal jeg leke med livet. Kanskje jeg kan få senga, da blir jeg glad. Da er jeg amazing. Ja, siden vi har skittet, betyr det at alt i kista er min. Alle skal dø. Alle skal dø og gå til helsike. Eller helsesvingen. Her er jeg. Se, liker du bua mi? Trykk liker, abonner,
ja, hvis dere vil se mer Bedwars, skriv ta en tommel opp, så snakkes vi i neste episode. Ha det!